I alle år har folk vært plaget med møkkete og stive skolisser, men nå deres problemer over. For I dag åpner Robert Sedan og sønn 50 skolissevaskerier over hele landet. Dine lisser vil få et nytt liv så snart de kommer til Robert Sedan og sønns skolissevaskeri. Et kvikt bad I Robert Sedans hemmelige skolissevaskemiddel første steget på vei til en lykkeligere lisse. Etter å ha blitt håndtørret, blir dine skolisser damppresset av kvalifiserte fagmenn. Velrenommerte skofabrikanter alle enige om at denne prosessen forlenger en lisses liv med mer enn 5 ganger. Og skoene dine vil garantert bli mer fornøyd. Arne, lissene mine ferdig renset? De ferdige. Har du avtalt tid, så de ferdige. De har vært siden 1949. Åh, bevar meg vel! Også så hvite som de har blitt! Robert Sedan og sønns skolissevaskeri når det gjelder hygieniske lisser. Vi har vært I bransjen siden 1949 og aldri mistet en lisse.